Det er Transicic videre i NM etter 3-1 over Verdalen. Din oppsummering av kampen? Nei, vi solid. Vi spiller bra. Vi gjør det vi har trent på de siste to ukene her, egentlig. Vi hadde lagt opp en kampplan for å slå Verdalen. Det lyttes vi godt med, egentlig. Det ble jo 1,5 omgang i powerplay. Hvordan taklet vi det? Ja, nei, vi kjørte noe av dem, egentlig, så det taklet vi ganske bra. Du slo til med et frisparkmål. Beskriv litt av det. Nei, det er jo frispark fra ca. 25 meter, da, som var treffet dårligere på. Går mellom fotene på keeperen, så mål er mål. Solid gjennomført kamp. Nå er det serieåpning 12. og så cup 17. Hvem vil vi ha hit til nye blindbane i første runde? Nei, jeg vil jo helst ha et tippeliga-lag, ja, men jeg tipper nok at vi får et andre divisjonslag først. Ja. Gratulerer med seieren. God dag.